Kunnskapssenteret ved St. Olavs hospital er i ferd med å ta form. Alle fagene er samlokalisert og BIM-modellen gjennomgås. Først forteller hver enkelt hva som har skjedd siden sist, og hvilke møter som skal gjennomføres i tida som kommer. Veidekke prioriterer involvering, samarbeid og oppfølging høyt. Det er en veldig fin måte å jobbe på. Du får et helt annet konfliktnivå, hvis man kan kalle det, i situasjonen. Det er lettere å ta tak i problemstillingene tidlig, så at det ikke utvikler seg å bli en konflikt. Og det er hele tiden en bedre oppfølging på hva som virkelig skjer. For at det blir en serie med brukermøter nå for å på en måte få avklart de endringene. Byggherren, entreprenøren, arkitekten og rådgiverne er samlokalisert minst 2 dager hver uke for å planlegge byggingen av det unike kunnskapssenteret. Det er det første sykehus- og universitetsbygget som bygges etter passivhusstandard i Norge. Og her tas i bruk VDC, som betyr Virtual Design and Construction. Det går ut på at alle fagene jobber tett opp imot hverandre for å øke effektiviteten i byggeprosjektet. Det er en ting vi sliter med i byggebransjen, så er det kommunikasjon. Og kommunikasjonen mellom fagene og mellom de forskjellige aktørene, mellom rådgiver, entreprenører og byggherre. Når vi har en 3D-modell liggende i bånd, sånn som dette her, så er det mye lettere for partene å forstå hverandres leveranser. Og det sikrer at vi får avklart masse grensesnitt og misforståelse. Et av verktøyene i VDC er tredimensjonale modeller med intelligens, det vil si at programmet blant annet avdekker feil og mangler som tidligere ikke ble oppdaget før under byggeprosessen. Det var store forhåpninger til i forhold til det med VDC og den modellserveren som vi har installert her, det er jo at vi skal bygge riktig første gang. Vi har jo bestandig hevdet i 20 år nå i byggenæringen at bare vi får rett underlag, så skal vi alltid klare å bygge det rett. Nye mål settes fra møte til møte. Dette for å sikre at alle har samme målsetting, og at det er full åpenhet om de prosessene som blir satt i gang. Så er det jo veldig viktig at de er tålere hard behandling. Det blir også lagt til rette for ytterligere avklaringer i mindre grupperinger, slik som her mellom entreprenør og interiørarkitekter. Felles dataverktøy sikrer at alle holder seg oppdatert mellom samlingene. For oss er det økonomi i det, både i form at vi kan spare tid i prosessen, men også at resultatet blir bedre, sånn at til syvende og sist på byggeplass så sparer vi tid for at underlaget er riktig og det er god kvalitet. At alle er åpne og enige om fremdriften i prosjektet er viktig for Veidekke. Felles måloppnåelse skaper samhold og fornøyde fagfolk. Jeg synes det er særdeles interessant å være med i et sånt prosjekt der vi får anledning til å utprøve litt ny teknologi. Og det å få lov til å utvikle oss både som firma og personlig synes jeg er særdeles inspirerende. Det er kjempegøy å være utbyggingssjef for et prosjekt som dette her. Når vi stiller så store krav som vi har gjort nå til aktørene som skal være med, det er jo vi har tildelingskriterier blant annet på kompetanse til de som er med, så får vi de beste. Og de firmaene som har tilbudt her, jobben her, de har tilbudt med sine beste folk. Og da får vi et miljø her inne som det er innmari spennende å jobbe i. Vi har jo fått huset til å bli veldig energivennlig. Passivhus nå, som første bygg i hvert fall i Norge, antagelig i Nord-Europa, og om ikke mer i forhold til sykehus og næringsbygg. Og det hadde vi ikke fått til uten samarbeid på den måten her.